Den musikkvideoen er jo litt spesiell, for vi skal gå gjennom en dag i mitt liv. Det er litt gøy å få vist hvor rart mitt liv kan være noen gang. Hvor man går ifra å gå tur med hunden og plukke bæsj, da plutselig står man og sminker og skal se fin. Det er jo spesielt. Nei, noen ganger så har man på seg trange kjoler og sånn når man skal på scenen, eller uansett. Og da er det veldig viktig at undertøy ikke syns, for man får den kanten eller ikke. Og det gjør jo ikke slag. Det er deilig. Det er som å gå naken.